Hei, og velkommen til MPTV. Denne uken skal vi først til Valdres, og vi skal besøke et spennende sted i Oslo. Bra miljø og gode arbeidskollegaer. Her er populærmusikkvandringen, eller pop-historievandringen. Men først. På Tingvolltoppen verksted i Valdres har de en litt spesiell avdeling. Der sorterer de og pakker de inn innleverte klær, som etter hvert havner hos UFF. Marte var på besøk der for litt siden. Tingvolltoppen verksted og Valdres arbeidssenter har flere avdelinger. Blant annet en populær kantine i kommunehuset. Men jeg vil se nærmere på klesorteringen. Jeg kom akkurat i tide til å være med Oddbjørn og hente klær. Hvor ofte er du ute og henter? En gang i uka omtrent. Hvor ofte henter du klær her? Det er ikke så ofte her, men hver fjerde uke omtrent. Hvem leverer klær her? Det er privatfolk fra Båliga. Jeg merker at det er mer klær både vår og høst. Hva ligger du best med å jobbe den? Nei, det er bare å kjøre rundt og hente klær. Det. Det hentes klær på 8 steder rundt om i Valdres. Hva er vanskeligst å sortere? Det er litt med å se forskjell på dame og herretøy. Hender at jeg finner annet enn klær? Ja, det hender at vi pleier å finne leker og litt grann søppel. Og vanligvis hvis det er noe dårlig tøy som det lukter av, så må vi liksom kaste hele posen. Da kan vi ikke bruke det. Ja. Sjekker dere lommene på klærene? Det gjør vi. Det hender oftest vi finner igjen kulepenn og litt annet søppel inne der, og penger og sånn, som vi av og til pleier å finne. Mm. Så da pleier vi å ta de pengene vi finner, de tar vi inn på gamle bygget på kontoret der da. Så vi har en sånn mappe. Hva gjør du med klærne etterpå? Så sender vi nedover, så de får det i posen, og så tar vi og går ut i der og krysser det. Og så tar vi og setter på merket på kode E, og så knytter vi sammen, og så setter vi det inn i roa der. Hender at du finner verdifulle klær? Det hender at hvis det er nye tøy, så tar vi det på butikk som står der. Mm. Så, eller da går det til butikk det vi finner. Hva synes du er viktigst med arbeidsplassen din? Bra miljø og gode arbeidskollegaer. Hva synes du er mest gøy med jobben din? Fint å få penger, og jeg har jobbet i mange år, så... Hva er jobben din her? Jeg patter tøy. Jeg patter mannetøy på... Tøy. Fra kassene til opp til sekkene? Ja. Det gjør jeg. Når den store konteineren er full av sorterte sekker, så hentes den av organisasjonen UFF. Popsenteret i Oslo er et museum og opplevelsesenter for norsk populærmusikk, hvor de besøkende selv får ta del i utstillingen gjennom lek og læring.
Vår musikkinteresserte reporter Mathias fikk en helt spesiell omvisning på popsenteret. Jeg befinner meg nå utenfor Oslos nyeste museum, Popsenteret, åpnet 26. november 2011. Bli med meg inn, så skal vi se hva Popsenteret i Oslo dreier seg om. Popsenteret er et sted for folk i alle aldre som ønsker å vite mer om norsk populærmusikk fra de første kommersielle norske innspillingene i 1904 og frem til i dag. Gjennom opplevelsestasjoner har du mulighet til å oppdage, skape og dele dine egne historier og bilder samt din egen musikk. Lek og læring er stikkord for barn og voksne som besøker opplevelsesenteret. Ja, da har vi vært så heldige å få med oss kunstnerisk leder for Popsenteret, Pål Ritter Skjerven, til en liten omvisning. Kan vi begynne her? Vi er jo inne i butikken til Popsenteret, som også er en form for kafé, og hvor vi har blant annet fått Kristoffer Nielsen til å lage et verk til oss, som heter Superstar. Så han har laget et spill som du spiller på flipperen, og da spiller du egentlig på hele veggen. Så det er på en måte vårt svar på universitetsaulans Solen av Munch, da. Og så er det bare norske låter i det spillet, så det er mange som kommer og spiller det. Ja. Her er det vi kaller for Stjerneparaden. Så her er det et sett små klipp fra låter som mange kjenner. Og med mange viktige artister som på en måte har fått sitt eget portrett her. Så dette er køområdet, så får man liksom følelsen av hva det dreier seg om. Her har vi kommet til kinosalen. Her ber vi alle om å se på en bitteliten introfilm som viser litt hva populærmusikk er og hva Popsenteret dreier seg om. Da. Jeg begynner å tenke litt på en sånn 70-talls påtreff med Stein Ingebrigtsen, Inge-Lise Vibtal, Gro Anita Pen i Engelberg. Da tenker jeg på populærmusikk. Her er populærmusikkvandringen, eller pop-historievandringen, hvor artistene og musikken er på den ene siden. Og så er rammeverket for musikken på den andre siden. Man må ha teknikk for å spille inn, så må man ha noe å spille inn på. Det er jo teknikken som har begynt å komme et stykke. Og så blir vi en ny nasjon i 1905, ergo har vi med at de første platene blir spilt inn i 1904. Det mest aktuelle instrumentet på den tiden her er, eller de aktuelle instrumentene er trekkspill og piano. Og da har det tatt det som utgangspunkt for å på en måte vise mange forskjellige typer tangentinstrumenter. Her ser du overgangen fra 78-plater, som er også kalt steinkaker. Veldig sprø og veldig dårlig kvalitet, men var jo i mange, mange år. Og så går det over til her en 10-tommer, som er en av de første 10-tommerne som blir gitt ut. Så ser du, det ligner jo ganske mye på, i størrelse. Og dette er noen av de aller første LP-ene som kommer. Her endrer jo historievandringen seg ganske mye, for her får man både rocken som kommer med filmen, men man får også en ungdomstid. Ungdomstid fantes jo ikke før på den tiden her. Da var man bare ung, eller var man barn, og så var man voksen, sånn rundt 14 år, fikk man hatt og frakk og stokk og sånn. Er det ganske interessant da, for at dette er jo Jordal Amfi før det var tak på Jordal, hvor det var store musikkarrangementer i 58-59, hvor man skulle kåre Nordens mester i rocksang, som det heter. Det er en svenske som vinner første året, en som heter Little Gerhard. Og så går det hele banana, så knuser benker og kaster ting etter dommerne, og det er veldig mye kaos rundt det. Det skulle være litt sånn rock'n'roll. Og så er det litt mer sånn sjangermessig. Her er Melodi Grand Prix liten kavalkade, fordi her kom jo NRK med TV i 1960. Så vi tar med på en måte en litt sånn gjennomgang av de viktige elementene rundt Melodi Grand Prix, som jo fremdeles er like aktuell. På 70-tallet så kommer også Spellemannprisen, som er en viktig musikkpris. Så den starter opp i 72 og 73. Jeg kan også se teknisk utvikling. Det er jo viktig her at det var masse krangler om hvem som skulle ha videoformatet, så det er mange forskjellige varianter. Det er VHS som stikker av med seieren til slutt. Det er mange som husker de store boosterne, selvfølgelig. Kassetten dukker opp og blir veldig viktig. Her er en utstilling som dreier seg om at populærmusikk er livets lydspor, så vi har bedt folk om å skrive hvordan de bruker musikk. Når det er kaos i livet, forelskelse, kjærlighetssorg, fest og tap. Så tanken er at vi ber publikum om å selv skrive hvilke låter de hører på, og hvordan de hører på dem. Og så spiller vi av låta, mens vi skriver det de har skrevet som forklaring på hvorfor den låta er viktig i deres liv, da. Så dette her er Tears in Heaven. Trenger jeg forklare hvorfor, skriver Linda 17? Kanskje ikke. Senteret har masse å by på. Det er såpass mye å se, høre og ikke minst gjøre at vi ikke rekker å vise alt. Så dette innslaget blir heller en smakebit. For å få fullt utbytte av dette flotte museet/opplevelsesenteret, anbefaler vi alle å ta turen selv.
Noe av det mest interessante er forskningsprosjektene i fjerde etasje. Her kan man teste ut forskjellige systemer som både reagerer på lyd og skaper toner av bilder. Det er dessuten et stort bord i rommet hvor man kan pusle med noe som minner litt om dominobrikker. Ja, hva er det du holder på med her? Her lager jeg musikk uten å kunne lage musikk. For det er en forsker som har laget et instrument sammen med oss, hvor du kan legge på forskjellige instrumenter og på plata. Og da begynner bordet å spille de instrumentene. Og så er det laget sånn at når du vrir på dem, så skifter du type komp. Så trommesettet kan spørs hva slags... Kanskje dette er bra? Nei, kanskje det var kulere det forrige, det var litt mer rock. Sånn. Og så kan du for eksempel putte på bassen. Og så skal et øye her nede som kjenner den igjen da. Fyrer vi bassen med, og så kan vi legge på... Ja, du kan legge på et lead-instrument hvis du legger den midt på. Så kan du vri på den, så blir det forskjellige lydinstrumenter. Jeg har merket når jeg har gått rundt omkring at det er ikke mye nøytralt, det er ikke mye svart og hvitt. Hvorfor er det så mye sterke intense farger? Når man er på et opplevelsesenter så vil man kanskje være litt unna virkeligheten, sånn som populærmusikken også er. Den er litt unna virkeligheten, så derfor har jeg filtrert virkeligheten med farger en del steder. Så er det fint da. Ja. Senteret er oppe hver dag i ukedagen, bortsett fra mandag, fra 11 til 6. Torsdag er langdag, så er vi også oppe til 8, og i helgen så er vi oppe fra 11 til 5. Prisen for voksne er 90 kroner, barn 50 kroner, studenter og pensjonister er, eller honnørbillett som det heter, er 70 kroner. Nå har vi hatt noen arrangementer i helgene, fordi vi ser at barnefamilier har lyst til å komme hit, og da har de lyst til at barna har noe eget å drive med. I helgen så hadde vi, og vinterferien, så hadde vi Skrotpop, som er et prosjekt hvor barn kan lage instrumenter av skrot og skrammel, og gamle blikkbokser og bøtter og ski som ingen bruker lenger. Og det har blitt til fantastiske kreasjoner. Så kan du trykke halvparten så mange ganger og få... Veldig smart, synes jeg da. Og så har du... Denne her er det Elias på 9 som har lagd. Det er en trominator. Ser jo ut som et lite trommesett med slags lokk oppe her. Og så har du tammen her, og så skarper den her. Og her er jeg ikke helt sikker på om man skal på en måte synge. Hallo? Jeg tror det er det som er meningen, at man... Jeg tror det er meningen at trommisen kan få lov til å synge litt også. Og dette fikk folk ideen til på stedet, eller var det sånn at... Ja. Yes, ja. Dette er ikke noe vi har styrt, vi har bare stått yes. Og... Hvis du gir barn mulighet, så er det jo veldig, veldig kreativ. Bare ha litt materialer og få litt inspirasjon. Ja. Ballong på enden, holder sånn at den holder seg inntil der da. Teipen litt sånn tett på. Ja. Da kan man blåse, han lager meg en blåseinstrument. Og til og med stemmen. Eller nesten da. Jeg vet ikke om det er så pen lyd, men det er ganske gøy at man kan høre lyd sånn. Ja, men det er utrolig å se hva folk kan få det, for det eneste jeg har hørt om tidligere sånn på laget. Jeg skulle ta den der berømmelige vaskebaljebassen. Ja, ikke sant. Det er nesten det eneste. Var det skrotmusikkprosjektet et engangstilfelle, eller er det noe dere kommer til å ta opp igjen? Vi kommer til å ha det flere helger fram mot sommeren, og så skal vi ha til slutt en stor utstilling og en svær konsert i bakgården med de musikerne som har vært med å hjelpe til med prosjektet fremover, sånn at alle barna kan få til å spille ordentlig i et kjempeorkester med alt dette der skrot og skramlene. Mm. Så da gjelder det å ta med seg ørepropper. Mm. Anbefales. Ja. Vi takker for oss, og håper du er med oss neste uke også, for da vil du få se dette. Ha en fin uke så lenge!